Når du ser sånne scener på Torvestad, så vet du at det er alvor. I går kunne Hima-publikummet og Torvestad-spillerne jubla etter å ha vunnet opprykksfinalen mot VEA hele 8-0. Etter å ha avgitt kun ett poeng i årets femte divisjon, er det ingen tvil om at det er rett lag som rykker opp. Og trener Kristoffer Stoffi Alcock var selvsagt en stolte mann etter opprykksfinalen på Haaland. Stoffi, da du tok trenerjobben i Torvestad, trodde du at du skulle få oppleve sånne scener som dette? Ikke akkurat denne scenen her, men jeg trodde faktisk vi rykket opp, ja. Hvor stort er dette? Det er ganske stort, for at, når jeg kom inn for 2 år siden, så sa jeg 2 år, så rykket vi opp. Det var målet da, så jeg måtte gå for det. En ting er å si det, en annen ting er å gjøre det. Så nå har vi gjort det, og gjort det med stil. Og det, men visst, man har ryktet opp for lenge siden, men å bare få det gjort, det er så deiligt. Du har ikke kontrakt kommende sesong. Er det bare formaliteter? Fortsetter du garantert? Ja, det er garantert. Så lenge de vil ha meg her, så blir jeg her. Du gleder deg allerede til lokaloppgjøret mot gamle klubben Kopparvik? Jeg gleder meg helt. Jeg gleder meg til Kiel, Åkra, Nord. Jeg gleder meg helt. Gratulerer noen gang. Takk. Her har vi kanskje den største Torvestad-supporteren av de alle. Hva herlig var dette? Skikkelig deiligt. Vi liker dette. Dette vi står opp på morgenen av, vet du sant? Så nå er det bare et tidsspørsmål for Torvestad. Er det beste laget på Karmøy nå? Ja, det er vi allerede. Det er uten tvil. Helge, gratulerer med opprykket. Takk for det. Når du ser tilbake på en lang karriere, hvor høyt rangerer du det som skjedde her i kveld? Nei, dette er jo helt der oppe med cupfinalen, det. Seriøst? Nei, ikke helt seriøst, men det... Du kan ta henne, men når tannet går. Det er jæklart kjekt å gjøre det sammen med kompiser, så jeg blir glad i her dette året. Så, å vinne, det er uansett kjekt, uansett hva divisjonen spiller i. Det virker som en fantastisk gjeng dette. Godt samhold. Ja, veldig. Det er jo mye enklere når du vinner alt. Så. Nei, det er en fin gjeng. Trives veldig godt. Du kan ikke slutte nå når du skal spille mot alle de andre lokale klubbene her på Karmøy nå? Nei, jeg har veldig lyst til å være med neste år i 4. divisjon, så prøv på det. Blir det fest i kveld? Vi har vel allerede hatt den festen. Kan jeg innrømme? Faen så deilig! Livet!